President, vår ferske sykkelverdensmester Thor Hushovd har på nytt vist at et lite land som Norge kan hamle opp med de største bare vi er målbevisst nok. Høyre etterlyser det samme konkurranseinstinktet i skolen. I stedet for å ta opp kampen med de beste er vi blitt eksperter på å lete etter bortforklaringer på hvorfor norske elever ikke når opp til tross for ressurser i verdenstoppen. Det gjør oss ikke bedre. Norsk velferd og verdiskapning er i høyeste grad avhengig av at vi ligger i kunnskapsfronten. Vi tar det som en selvfølge at norsk idrett skal hevde seg i verdenstoppen, og norske utøvere har i tur og orden bevist at det er mulig å sette seg høye mål og nå dem. Det kan norsk skole lære av. Forskning om norsk skole de senere årene har konkludert med at læringstrykket ikke er høyt nok. Våre elever underpresterer fordi skolen ikke møter dem med høye nok forventninger. Til tross for høyt ressursbruk i skolen ligger Norge i sentrale skolefag under snittet i OECD når det gjelder kunnskapsnivå. Det burde bekymre regjeringen langt mer enn det ser ut til. Høyre vil ha en ny kunnskapsallianse mellom skole og foreldre. Høyre vil at skolen blir tydeligere i møte med elevene. Skolen må stille klarere krav både til faglig utvikling, til positiv atferd og god samhandling elever imellom. Slik legges grunnlag for et motiverende læringsmiljø. Fra forskerhold hører vi jo at læring gir trivsel, og at trivsel gir læring. Gjennom en kunnskapsallianse med foreldrene skal skolen bidra til at alle elever strekker seg lenger, utnytter sitt virkelige potensial. Her i landet kan alle ta gratis utdanning, fordi fellesskapet tar regninga. Men det er grunn til å spørre om mange lar dette bli ei sovepute. Resultater både fra internasjonale og nasjonale elev- og studentundersøkelser tyder på at arbeidsinnsatsen på ulike nivåer i norsk utdanning med fordel kunne ha vært større. Høyre utfordrer regjeringen fordi vi mener det er nødvendig å høyne ambisjonene på utdanningsfeltet. Norske elever må bli mer sultne på læring. Lærerne sine kvalifikasjoner må sikres gjennom rett og plikt til livslang etter- og videreutdanning. Hele utdanningssystemet må bli mer fleksibelt for å unngå frafall og gi flere, både unge og voksne, en ny sjanse. Norsk utdanning på alle nivåer må samspille bedre med arbeidslivet for å levere nøkkelarbeidskraft av høyeste kvalitet. Norske studenter må ha større fokus på fordypning for å stå best mulig rustet ved overgang til yrkeslivet. Landets realfag- og språkkompetanse må rustes opp for å styrke Norges konkurranseevne. Mer forskning må bidra til økt innovasjon, nye arbeidsplasser og bedre velferdstjenester. Frafallet i videregående opplæring er et av våre mest alvorlige samfunnsproblem, og det er uakseptabelt at 1 av 5 unge hektes av i tenårene på grunn av mangelfulle lese- og skriveferdigheter. Og vi må spørre oss hvorfor skolen ikke makter å gi disse elevene den hjelpen de trenger. Er det fordi det ikke har noen konsekvens for skolen? I så fall må vi gjøre noe med det. Høyre mener Norge bør se til Canada, der man har etablert tilbakemeldingssystemer med informasjon om hvordan tidligere elever presterer lenger opp i skoleløpet. Og der har man gjort dette til et sentralt tema i kvalitetsvurdering av skolen. Norges konkurranseevne er under press i en stadig mer globalisert verden. Det er avgjørende for videre vekst og velstand at det norske utdanningssystemet kan foredle nye generasjoner yrkesutøvere, forskere og eksperter som kan gi økt lønnsomhet i eksisterende næringer og utvikle nye, mer miljøvennlige næringer. Realfagskompetanse er i denne sammenheng en kritisk faktor. Høyre har lenge ropt varsko fordi viktig realfagskompetanse ikke erstattes raskt nok. Høyre er også alvorlig bekymret for dagens undervurdering av betydningen av god språkkompetanse hos fremtidens yrkesaktive. Norge trenger et bedre klima for verdiskapning. Vi trenger forbedring av offentlige tjenester, og vi trenger mer kunnskap i skolen. Høyre er opptatt av å sikre varig velferd og ruste samfunnet til å løse nye forpliktelser overfor bl.a. flere eldre. Derfor vil Høyre investere i kunnskap og forskning for å bygge den kompetansen vi skal leve av i fremtiden. Målet med en kunnskapsallianse mellom skole og foreldre er at flere elever motiveres og innser viktigheten av aktiv innsats fra den dagen de starter på skolen. Det blir replikkordskifte begrenset til 6 replikker, og første replikant er Marianne Aasen. Deretter Bård Vegar Solhjell. Aasen, vær så god.
Etter regjeringsskiftet i 2005 så har det blitt mer ro i norsk skole. Det har blitt ro rundt nasjonale prøver, blant annet fordi ingen henges ut i forhold til resultatene. Kunnskapsløftet er innført med bred støtte i Stortinget, og privatiseringsbølgen som Høyre og statsråd Clemet var i ferd med å sette i gang, ble stoppet. Det er intet rop i Norge om mer privatisering av skolen. Og debatten dreier seg heldigvis nå mer om hvordan vi skal gjøre den offentlige skolen god og enda bedre. Det er bra og står i stor kontrast til borgerlig styrte naboland. Men likevel så må man spørre seg om dette vil være situasjonen også etter et eventuelt flertall av Fremskrittspartiet og Høyre i 2013. Vil vi da se en økt privatisering av skolen? Er det mulig å tjene penger på private skoler hvis Høyre og FrP får det som de vil? Og vil et privatiseringsfrislipp av skolen bli det som blir fremtidens Norge? Jeg lurer på hva representanten Aspakers syns på dette er. Dette har vært en merkelig trontaledebatt. For her går den ene representanten etter den andre fra regjeringspartiene opp og tegner karikaturer av politiske motstanderes politikk som ikke hører hjemme. De spørsmål representanten Aasen her reiser, de kunne ha lest seg til i Høyres program at det er en politikk ikke Høyre står for. Vi la til rette for at vi hadde et visst innslag av friskoler i Norge, 85% offentlig finansiert, fordi vi ønsket at de foreldrene som ønsket det skulle kunne velge et annet skoletilbud for sine barn. Det er også Norge forpliktet til i henhold til internasjonale konvensjoner at den muligheten skal foreligge. Og da synes jeg det blir ganske merkelig når under 4% av norske elever går i den type skoler i dag, og gjør det til spørsmål om Høyre fortsatt vil satse på den offentlige skolen. Selvsagt vil vi det. Vi står inne for Kunnskapsløftet og vil fullføre Kunnskapsløftet. Da er neste replikant Torgeir Micaelsen, og deretter Bård Vegar Solhjell. Micaelsen, vær så god. Takk, president. Elisabeth Aspaker omtaler regjeringspartienes bidrag til å prøve å få opp hva forskjellene mellom en eventuelt nytt borgerlig Høyre-alternativ og dagens regjering for en karikatur. Nei, det er det ikke. Det er fakta. I min hjemby Drammen så sto vi før valget i 2005 overfor en situasjon hvor omtrent halvparten av ungdommene som skulle ta videregående utdanning måtte gå på såkalte private, kommersielle videregående skoler på grunn av at regjeringen Bondevik hadde åpnet opp for et frislipp av den type skoler. Da er ikke, med respekt å melde, en karikatur å spørre om hva vil være utgangspunktet til en ny, eventuelt blå-blå regjering. Jeg synes det er rett og slett helt merkverdig at representanter fra Høyre ikke kan svare på om den politikken som ble innført for 2 stortingsperioder, blir gjeninnført ved eventuelt et blå-blå alternativ. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, de endringene som var gjort i friskoleloven i forrige periode, de var tuftet på det utgangspunkt at vi ønsket at norske foreldre og norske elever skulle ha større valgfrihet i forhold til valg av skoler. Så vet vi at på videregående nivå kom det noen flere skoler enn det gjorde i forhold til grunnskoler. Og vi har altså ikke grunn til å tro at det ikke også i fremtiden skal være positivt for den offentlige skolen at det er et visst innslag av private som kan bidra til at man øker den valgmulighetene som elevene har. Og vi er altså da, i motsetning til Arbeiderpartiet og representanten Micaelsen, har stor tro på at elever og foreldre selv er i stand til å gjøre gode, kloke valg i forhold til sin videre utdanning. Da er neste replikant representanten Bård Vegar Solhjell. Solhjell, vær så god. Ja, president, jeg synes det har vært en litt merkelig trontaledebatt, blant annet fordi partiet Høyre nå legger sin retorikk og sine talemåter svært langt inn mot sentrum i norsk politikk, og snakker i allmenne vendinger om ting alle er for. Så mye at jeg hadde store problemer med å finne noe, bortsett fra kritikken av rødgrønne, som jeg var uenig i representanten Aspakers innlegg. Og det er jo ingen karikatur at representanten Aasen her tar opp hva som vil bli utfallet i diskusjoner der ca. 50% av en eventuell Høyre-FrP-regjering
vil ha et syn. Altså, et av de to partiene vil åpne for muligheten for utbytte i skolen. Vel, det er jo interessant å vite hva blir utfallet. Men la meg da spørre representanten Aspaker om to ting hun ikke tok opp, men som sist jeg sjekket sto i programmet til Høyre, som det er for. Vil Høyre gjeninnføre den privatskoleloven som gjaldt før 2005, hvis Høyre får regjeringsmakt? Og spørsmål 2, vil det bli karakterer i 5. klasse hvis Høyre vinner et valg og får gjennomføre sin politikk? Elisabeth Aspaker. Ja, til Bård Vegar Solhjells to spørsmål. Høyre er veldig tydelig på at vi ønsker en skolesektor i Norge med et større innslag av, og med muligheter for at flere skal kunne velge et alternativt skoletilbud dersom de ønsker det. Den friskoleloven som ble vedtatt under den forrige regjeringen, hadde klare regler i forhold til ikke ta ut utbytte. Det er ikke en privatskolelov sånn som de rød-grønne i dag tegner et bilde av, for det er altså en skolelov som sier at 85% av skolepengene er offentlig. Foreldrene slipper unna med 15%, det vil si at det er et skoletilbud som i realiteten alle skal kunne benytte seg av, uavhengig av størrelsen på lommeboka. Og når det så gjelder spørsmålet om karakterer fra 5. klasse, så er det altså en realitet at det er behov for mer og tydeligere tilbakemelding i skolen, og da vil vi komme tilbake til på hva slags måte vi ønsker å utforme den tilbakemeldingen. Da er neste replikant Jenny Klinge. Representanten Klinge, Ja, president. Jeg vil gi ros til Høyre for at de har hatt en grundig prosess i partiorganisasjonen om EU sitt datalagringsdirektiv. Skepsisen til dette direktivet er i tråd med Høyres politikk og tradisjon til forsvar for personvernet og enkeltmennesket sine rettigheter. Men jeg avventer fremdeles konklusjonen fra partiet i denne viktige saken. Datalagringsdirektivet vil representere et paradigmeskifte gjennom at trafikkdata skal lagres utelukkende med det formål å bekjempe kriminalitet. Jeg mener at det er all grunn til å være skeptisk til en overvåkningsreform som innebærer at vi alle skal bli mistenkt for å være eller kunne bli kriminell, inntil det motsatte er bevist. Jeg er spent på å høre hva representanten Aspaker kan fortelle om det Høyre har tenkt å gjøre videre i saken om datalagringsdirektivet. Og spørsmålet er om det blir viktigere for Høyre å unngå å bruke reservasjonsretten i EØS-avtalen enn å kjempe for retten til et privatliv. Vi er jo i den situasjonen i denne stortingsperioden at vi har en flertallsregjering, og dette Stortinget, og inkludert Høyre, venter jo nå på en sak fra regjeringen knyttet til det datalagringsdirektivet som Jenny Klinge her er så opptatt av. Det er ingen hemmelighet at det i Høyre er delte meninger om direktivet. Det er heller ingen hemmelighet at Høyre har stilt mange spørsmål til regjeringen om hvordan dette direktivet eventuelt skal kunne utformes, og hvordan norsk lovgivning på området skulle kunne være, for at vi eventuelt skal kunne gi vår tilslutning. Der står saken i dag. Vi venter nå på at regjeringen skal fremlegge det lovforslaget som de mener Norge skal kunne eventuelt leve med uten å bruke reservasjonsretten. Så vi forbeholder oss fortsatt retten til å gjøre vurderinger knyttet til den saken, inntil at regjeringen har lagt frem sitt standpunkt i saken.